Hvert år rammes mer enn 3000 personer i Norge av plutselig hjertestans utenfor sykehus. God og tidlig hjertelungredning dobler sjansen for å overleve. Våre mannskaper til stede på arrangementer over hele landet hver eneste uke, og mange av dem har opplevd å måtte gi hjertelungredning. Nå har Ekstrastiftelsen gitt Norsk Folkehjelp penger så vi kan gjennomføre et prosjekt slik at våre mannskaper skal bli enda flinkere på å gi livreddende førstehjelp. I løpet av de neste årene skal vi videreutdanne instruktører og mannskaper, og vi skal anskaffe avansert utstyr som gjør det mulig å trene med høy kvalitet og god tilbakemelding. Og med kvalitetstilbakemelding viktige verktøy for å bli så god som mulig på hjertelungredning. Tusen takk til Ekstrastiftelsen som gjør det mulig for oss å gjennomføre dette prosjektet, som gjør at våre mannskaper i stand til å yte enda bedre hjelp når du eller en av dine trenger det.